Midt på Oslos hovedgate, Karl Johan, ligger bygningen som huser Norges nasjonalforsamling, Stortinget. Her legges rammene for landet, ved at Stortinget utfører sine tre viktigste oppgaver. Lage lover, vedta statsbudsjettet og kontrollere regjeringen. Hvert år, helt i starten av oktober, utspiller det samme ritualet seg. Den høytidelige åpningen av Stortinget. Slik det har blitt gjort nesten hvert år siden 1866. Men det er ingen selvfølge at Stortingsbygningen fikk denne plasseringen, og at den ser ut som den gjør. Etter noen hektiske uker på Eidsvoll våren 1814 får Norge en grunnlov, og Stortinget opprettes. Den unge nasjonen har mange viktige oppgaver å gå løs på. Det skal bygges residens til kongen, et eget universitet og botsfengsel. Det skal gå 50 år før folkeforsamlingen får sitt eget bygg. I løpet av disse årene går diskusjonen, både om hvor Stortingsbygningen skal ligge, og hvordan den skal se ut. Hele 12 ulike tomter vurderes, fra Slottsparken til Akershusfestning. Etter lang debatt vedtar Stortinget å bygge ved Slottet. Men regjeringen vil det annerledes, og går til innkjøp av tomten langs Karl Johans gate. Fra denne tomten kan de folkevalgte og kongen stå vendt mot hverandre. Den neste dragkampen står om byggets utforming. En arkitektkonkurranse utlyses, og de to anerkjente arkitektene Wilhelm von Hanno og Heinrich Ernst Schirmer vinner. Deres forslag er en nygotisk stortingsbygning med buer, tårn og spir. Men dette blir sterkt kritisert, både i pressen og på Stortinget. Da kommer en ukjent svensk arkitekt på banen, med skisser til noe helt nytt. Emil Victor Langlet har under sitt studieopphold i Italia latt seg inspirere blant annet av den italienske barokkmester Bernini og hans utkast til Louvres østlige fasade. Langlet er opptatt av at arkitekturen skal gjenspeile byggets funksjon, og han plasserer derfor stortingssalen synlig ut mot folket. Denne speiles på baksiden av den noe mindre lagtingssalen. Forslaget vekker oppsikt, og på Stortinget heller stemningen mot Langlet. Etter 3 år med debatter og 2 spesialkomiteer vedtar Stortinget den 18. mai 1860 å gå for den unge svenskens idé. 6 år senere kan Stortinget endelig flytte inn i eget bygg. Nå kan stortingsrepresentantene samles hvert år, i motsetning til tidligere, da de bare møttes noen måneder hvert 3. år. Arkitekt Langlet har også en idé til 2 løver som kan vokte inngangen, og få billedhuggeren Christoffer Bork til å tegne dem. Straffanger fra Akershus festning får oppgaven med å hugge dem ut av granitt fra Grorudalen. Plassen får navnet Løvebakken. Den 9. april 1940 blir Norge okkupert. På ettermiddagen inntar tyske tropper Stortingsbygningen. Neste dag heises hakekorsflagget over bygget. Det skal gå 5 år før Stortinget kan samles igjen. Behovet for mer plass melder seg raskt etter krigen. Statsminister Einar Gerhardsen er blant dem som foreslår å rive bygningen og heller bygge nytt. Heldigvis er stortingsflertallet imot, og de bestemmer seg for å beholde det meste av bygningen og i stedet bygge ut. Kun den lave 2-etasjes bygningen mot Akersgata, som har huset Riksarkivet, blir revet. Arkitekt Nils Holter tegner et funksjonalistisk kontorbygg på 4 etasjer mot Akersgata, og omfattende ombygginger blir satt i gang. Den store pipen rives, og gårdsrommet bygges inn under glasstak. Men behovet for mer plass øker fortsatt, og i 1972 kjøper Stortinget bygningen på motsatt side av Wessels plass. I løpet av de neste 30 årene overtar Stortinget hele dette kvartalet, som i dag kalles Stortingskvartalet. På 80-tallet bygges det også et service- og garasjeanlegg under Eidsvolls plass. I dag er Stortingets bygningsmasse nesten 3 ganger større enn selve Stortingsbygningen. Selv om Stortingsbygningen er godt bevoktet, er den også åpen. Hvert år ønsker Stortinget tusenvis av besøkende velkommen. Noen kommer for å overvære stortingsmøtene fra galleriet, andre for å snakke med politikerne. Mange deltar på omvisninger for å se den praktfulle bygningen fra innsiden. Fra foajeen, som ligger rett under stortingssalen, går en gang inn til trappehallen, der det opprinnelige gårdsrommet var. En majestetisk trapp tar oss opp til vandrehallen. Herfra når man inn i de eldre delene av bygningen. Lagtingssalen, som i dag brukes til seminarer og kurs. Stortingets gamle lesesal, Eidsvolls galleriet. Og selvfølgelig Stortingssalen. Rommet har grunnplanen som et gresk teater, hvor de 169 representantene sitter i en halvsirkel bygget opp av 7 trinn. Alle sitter vendt mot stortingspresidenten, som leder møtene fra et podium under Oscar Vergelands kjente maleri Eidsvoll 1814. Dette podiet demonteres og tas ut hvert år, for å bytte plass med en kongelig trone. Rekrutter flankerer prosesjonen, der kongen går sin faste runde, inn hovedinngangen, opp trappen, gjennom vandrehallen og Eidsvollsgalleriet, og via 7. juni-værelset inn i stortingssalen. Her leser han trontalen, som er regjeringens programerklæring for året som kommer. Så forlater kongen Stortinget igjen, og en ny sesjon kan starte, med komitéforhandlinger, debatter og voteringer, slik det har foregått i dette huset helt siden 1866.